Nå skal jeg vise en litt annen måte å lage en trefot på. Ved å bruke rundsøring. Da, som med alle andre søringer, så starter vi med en tømmestek. Så starter vi bare å gå rundt her. Da er det viktig å ikke stramme for hardt. Søringen skal være fin og den skal være tett, men du trenger ikke nødvendigvis å stramme så veldig mellom, fordi at man tar en strammetønn over tauene til slutt. Og så er det to varianter. Enten så kan man løfte den sånn som den er nå, og når de da blir trekt fra hverandre, så vil de skape litt spenning, og da vil de stå halvveis stødig. Men det er en litt provisorisk løsning, og sannsynligvis vil du da være nødt til å stramme de litt etter at du har løftet opp trefoten. En annen løsning er at du gjør akkurat som med 8-tallsøringen, at du strammer imellom de her nå. Sånn. En gang til ned. Og imellom. Sånn. Og så dra til. Stramme. Over her. Hold hele tiden på tauet så det holder seg stramt. Prøv å lirke tauet mellom her. Sånn. Så justere litt av vannet, så du får litt å jobbe med, litt rom. Dra gjennom, opp. Dra tilbake. Da er det jo selvfølgelig smart å ha disse ganske stramt. Og når du får avlastet de mellom her, så vil det egentlig, det skal ganske mye til for at det skal ryke når man løfter de og tar de fra hverandre. Men med den typen tau som man bruker her, altså økologisk tau, så vil det alltid være en viss fare for at det kan ryke, fordi at det er veldig lite, ja, det er helt statisk tau da, det er ikke noe fleks i det. Og da vil det alltid kunne ryke. Bruker du andre typer tau, nylon eller lignende, så har du ikke det problemet. Det blir stygt da. Og så kan vi feste den etterpå når vi har fått løftet hele byggverket. Ta tak rundt her. Sett her. Et flatt sted. Som dere ser nå, så er det veldig viktig at de er like lange. Hvis de ikke hadde vært like lange fra toppen, nei bunnen mener jeg, her nede opp til søringen, så ville de ha sprikt. Men nå ser dere det helt jevnt hele veien ned. Sånn. Der. Nå står den stødig. Så hvis man da hadde hatt et bål her, og ville hatt gryta i midten, så tar man da tauet. Skal jeg bevege meg rundt her. Og da er det denne her som står i midten. De er jo på siden, den er i midten. Da tar jeg tauet her, og vikler det en runde rundt den i midten. Og en runde til. Og da henger tauet, som dere ser, fra midten og ned. Så hvis man da har lyst til å feste gryter eller lignende, eller sette fast en grytekrok eller noe i tauet, så er det lett å gjøre nå.